3,7 grader minus. Da er vi rundt pallen da. Rundt for pallen. Allan, hvis han lykkes, når han møter Takura Oda, som ble nummer 10. Allan Dahl Johansson ble nummer 9 og Behiro. Da, han gikk jo litt sånn sakte på starten, og så pleier han å få et kick etter hvert, men det kom aldri i Obihiro. Han ble helt for snill. Alt for rolig i åpningen. 25 blank. Takura Oda hadde 23,6, altså halvannen sekund raskere på de første 300. Det betyr jo at han omtrent krysser foran Allan Dahl Johansson her, hvis det går likt. Så vi håper nå at Allan gir litt mer fra start, men han liker å gå seg i gang. Han sprinter seg ikke opp i fart. Får en liten tjuvstart også. Et lite rykk der. Fra Allan. Det er korrekt dømt. Håvard Bøkko hadde egentlig det samme, men han fikk lov å gå. Heldigvis er ikke det, det er ikke det som avgjør løpet, selv om det er hundredelsstrid her. Så litt kald ut av Allan Dahl Johansson, men han har gått mye ute. Ja, det, har ikke noe hall, hall i Oslo, så... Nei, det blir mye utendørsgåing når man skal være i hjembyen i hvert fall. Men det er et poeng det når man går utendørs, at en sånn tjuvstart er med å kjøle ned kroppen. For de tar av klærne sine rett før start for å holde på kroppsvarmen. Se frostrøyken stikker ut av munnen på løperne når de puster. Nå Bøkko leder altså på 1.49,66. Nå utfordres han av Allan Dahl Johansson og Takura Oda. Og åpningen til Bøkko var på 24,4. Og Oda han kliner til fra start, så har vi sagt flere ganger at Allan starter rolig og vil gå seg i form. Gå seg inn i løpet. 24,1 på Oda. Det er 2700 bak. Oda Johansson har 7 tidligere å ta igjen. Han får en kjemperygg nå. Dette er perfekt opplegg for Allan. Han har samme toppfartkapasitet som Oda. Og Allan går omtrent samme åpning som han hadde i Obihiro. Oda legger igjen et halvt sekund. Så det er fordel for vår mann nå, selv om det ser litt mørkt ut. Fordi Allan går veldig jevne rundetider. Nå ble det sterkt. Nå ble det sterk runde. 27,3 hadde Bøkko. Og her er det 26,6 på Johansson. Der har han tatt igjen hele forspranget og er foran. Han går et helt annet løp nå enn det han gjorde i Obihiro. Og med den farten så kommer det til å bli en meget skarp mellomrunde her også. Se hvordan han nærmer seg Oda nå. Fikk ryggen til Oda. Nå har han fått den to ganger nå. Og nå kommer han, fosser han fram fra sin indre. Og nå er han forbi japaneren. Her hadde Bøkko altså 28,3 på runden. 1,20,1 i passering. Og 27,8 runde på Jarl Johansson. Nå er han på sporet nå. Han slår skikkelig knockout på Oda, og det gikk jo like fort forrige helg, så dette blir et helt annet løp. Vi kan håpe på noe ordentlig greie fra Allan Dahl Johansson nå. Han har som vane å avslutte sterkt. Han har som vane å bare gå opp sekunder på siste runden. Litt tyngre blir det naturlig nok, men han har stor avstand ned til Oda. Er det noe stort på gang fra Oslo-løperen nå, så han kommer inn mot målet. Han kommer til å knuse sluttiden, ledertiden på 1.49,66. Her kommer Dahl Johansson. Hvor mye krefter er det igjen? 1.48,80. 29,2 på siste runden. Et mye, mye, mye bedre løp fra unggutten. Det er greit. Hva er det han sa? Snu på 9-tallet og trekk fra, hva er det han sa? Ja, snu på 9-tallet fra siste Obihiro og trekk fra grader i isen. Ja, ja. Da er vi tredjeplass. Kan dette holde til pallen da? Yamada er jo livsfarlig. Bart Swings bør vi ha bak oss. Rost og Naos er jo, som vi kjenner, nesten umulige. Ja. Jeg skal ikke annonsere noe pall med det løpet. Det er mulig å slå Allan. Det er flere her som har kapasitet. Vi så en kar i bildet der.